ようにちょっとするわけでしょ。まあ、私は思われます。この場所Gracias.
Come nel mio, capito?
Ich
Sempre fatti in modo che la gente
war da nicht auf dem Problem. Ja, das ist ja aber auch mal auf dem Problem. Ich bin nicht
Hva skjønner det her tungt? Det var noe galt om Jeg har sett på det. Thank you.
Thank you.
da!
Jeg filmer i 23 minutter nå, 24. Den feil. Jeg tror jeg trykker akkurat nå, liksom. Skal du bare flytte kameraet sånn etter? Ja, bare flytte sånn da. Si lengst. Thank you.
Nei, ja! Se på nummer 8. Hun er bare som å se de gamle, men hun er mange kjøler. Hva er som å si? Hæ? Hun kuler de også. Do it.
Ah,
Så det är väl det vanliga.